Prøver igjen etter stor etterspørsel. Super Mario kom ut i 1996. Det sugde da. Det suger like mye nå. Om ikke mer. Det mannen i metadrakt. Hallo? Prøver jeg til Metal Sonic og flying? Med vinger? I lua? Hallo? Physics? Usynlig? Hvis du ser deg så jævla keen på å være usynlig, kan du faen meg spille Rogue i WoW i stedet? Og skulle på rutsjebanen med snø? Faen, skaff deg SSX Tricky Snowball-spill i stedet. Og hva faen er dette for noe barnespill? Nei, fy faen, dette spillet er suger. Det for mye story. Alt for lite action med gunnerne. Nei, dette spillet hører definitivt ikke hjemme i boka. Oh, my soul! Det er noe galt.